Hallo! Nå står jeg i Skogveien 18B, og i dag skal jeg inn og se på et 16-manns studentkollektiv. Kom igjen da! Hei, velkommen til oss. Tusen takk! Her er vi 16 stykk. Så mange! Det var ingen her som kjente hverandre da vi flyttet inn. Så, ingen? Nei, ingen. Ja, men vi har endt opp med å bli veldig gode venner. Det var veldig fint da, hvis man kommer som ny student og ikke kjenner så mange. Og komme i et kollektiv med så mange mennesker, så får man automatisk mange nye venner. Ja, og jeg tenker at det er veldig betryggende når du kommer alene, at det er nå i hvert fall 15 stykker man kan henge med her. Spesielt nå har det vært veldig greit. Vi har jo da alltid en å gå til og en å snakke med, og, eller finne på noe gøy da, hvis man vil det. Så vi har jo holdt på med mye morsomt her de siste månedene. Så blant annet lært å lage pizza fra bunnen av. Wow! Ja, det er mye man lærer. Det er noe vi har begynt med litt nå i det siste. Ja. Nå som det bare er oss, så er det liksom fint å ha noe felles å gjøre. Ja. Så da er pizza en av de tingene vi har lært oss å gjøre sammen, da vi har kvelder vi spiser pizza. Sparer opp pantepenger og handler inn til fellesmiddag. Ja, det er kjempesmart! Ja. Jeg hører jo at dere gjør så mye sosialt sammen, men for min del er det veldig viktig med alenetid. Hvis ikke, så blir det gal. Så er det sånn at dere ofte sitter på rommet, eller er dere alltid sosial? Man kan sitte på rommet, eller så kan man være ute i fellesområdet hvor det som regel skjer noe. Men det er jo ingen som blir sur hvis man går inn seg selv og vil ha et privatliv. Alle har jo forståelse for det, for det er noe alle har behov for. Men kunne jeg fortsette litt rundt? Du kan godt være med å se på et rom, hvis du ville. Ja. Her er da rommet mitt, så her er det plass til en ganske stor seng, og det er hylleplass, man kan pynte litt og gjøre det litt fint og hjemmekoselig. Mye skapplass. Og så har vi bad, som jeg synes er veldig nødvendig. Er alle rommene helt like, eller? I prinsippet så er alle rommene helt like, men man står fritt til å innrede akkurat sånn som man vil. I tillegg er det et rom som er litt større, som er for de som har behov for tilrettelegging. Det er bra. Hallo. Ja, det er sveiten, ass. Var det god? Ja. Ja. Takk. Hadde du tatt det, Mathis? Tomatsaus. Det koseligste var jo å stå opp lørdag morgen til William, som satt seg i stua med julemusikk på full gruppe, og så pynte og lage pynt og henge opp det i hele kollektivet. Vi kjøpte sånn svær, vi kjøpte sånn Vihauf! Ja, jeg tror det! Vi måtte kroner for den! Da, til jul! Da kjøpte vi en stor julenisse som vi satt ut på verandaen. Som vi tenkte var ganske hyggelig da, så når man gikk forbi så var det den store julenissen oppe i toppetasjen her. Pynta veggen, og så pynta vi bordet. Så har vi lys på terrassen, rekkeverket, så har vi lys i taket. Og så har vi på Disney, det var koselig. Ja, det er bra. Ja, Disney er jo klassiker. Ja. Så på julefilmer? Hele julebordet vi hadde var egentlig ganske koselig. Og alle sammen var med å lage mat og alt sånt også. Det var jo gøy. Og pakkeleken. Ja. Ja, den da. Så var det var noen som ikke hadde pakke, for at jeg fikk ikke... Jeg fikk ikke gav, ass. Så var det litt stas faktisk pynte seg for en gang skyld. Det er ikke alltid man får tatt på dressen nå som det er pandemi. Ja, men var det noen av dere som fikk sove noe ordentlig i går? Ja. Han koblet opp, for at det er hvor pluggen av eksemen, jeg vet ikke helt. Men sånn halv to på natta, så pluggeren i det og tenker det er lurt å spille tromla. Så da måtte jeg faktisk ut og kjefte på han. Det er så sykt typisk at vi får en fyr med trommel. Men du har så sykt høy trommelid, altså jeg hørte helt på andre siden her. Ja, det visste jo hele rommet mitt, når han spiller. Det mest absurde var at sjette etasje begynte å sende inn sangønsker på hva han skulle tromme. Vi vurderte egentlig å enten å sette trommesettet hans ut i gangen, i det sikringsskapet, eller i det rommet da.
Men også tenkte vi at der kan det bli stjert, da, for der er det ikke noe lås. Så ble det også å montere fra hverandre og legge dem opp i liksom takplatene. Det var litt for mye jobb, så bare tok vi aluminiumsfolie og syret inn hele greia. Så han syntes det egentlig var bare kjempemorsomt. Så han syntes det var liksom praktisk, da. Da hadde ikke han behov for mer aluminiumsfolie. Da kunne han bare ta fra trommesettet, liksom. Men hvor er det dere drar ut, og hvor møter man folk her i oss? Nei, alle drar ut på studentsamfunnet, og da har du liksom mye foredrag, konserter, eller bare generelt dra ut, liksom. Ja, hva er favorittkonserten dere har vært på? De jeg ikke husker. Jeg har ikke vært på... Hæ? Det har ikke vært så mye på grunn av meg. Nei, det morsomste jeg har vært på i hvert fall, det var vel stand-upen. Hva med konserter og sånn da? Min favorittkonsert er definitivt Galantis i 2016. Ja. Det var superbra, og det var en sånn internasjonal headliner som kom, og da var det liksom, alle var supergira på å dra ut, selv om det var på mandag. Oi, det var på en mandag, ja. Jeg husker altså, Alan Walker kom jo i stedet for Olyphant, var det ikke det? Elephant. Så kom Alan Walker i stedet, og det var ganske fett. Og alt det her var på Samfunnet? Ja. Ja. De booker ganske svære artister når det er uka. Og Harris og Jon Simen er jo de eneste her som har opplevd flere uker, da. Ja. Fordi hvor ofte er uka? Annet hvert år. Ja. Det har vært alt for mye på konsert. Lene, var det mye ut av, egentlig? Ja, jeg tror det ble omtrent dobbelt så mye som det jeg regnet med i første omgang. Ja, hvordan er treningsmulighetene her? De er veldig bra. Vi har spilt mye hockey utenfor Eika, på banen der. Så det har vært kjempegøy. Så er det også is på Årungen, da. Det har vært noen folk der som har måkt opp en hel runde, som tar omtrent en time eller noe. Oi, såpass. Så, ja, det er dritfint nede der. Vi går på ski der også. Sportgjeng. Ja. Og så nevnte du Eika da, som den gymmen som vi kan trene ganske billig på. Det åpnet jo endelig nå igjen da. Så utenom det så har vel du, Haris, jogget ganske mye ute da. Ja, jeg og Fredrik har løpt en del skogen rett bak her. Ja, det er ganske fine løyper bak i skogen her. Som går til Årungen og litt sånn forskjellig med mye natur og... Fint. Mm. Og så er det mye bålplasser, og så kan man henge opp hengekøyer og grille pølser, så det er kjempe chill. Ja. Det er koselig. Og det er også en del gapeuker og sånn, ja, som er rundt i området, som man kan grille og sånn.